første grads funksjoner. Første grads funksjoner, det funksjoner som kan skrives på formen y lik a gange x pluss b. Vi har jo vant oss litt til nå å bruke skriveformen f av x i stedet for y, og vi kunne like så godt skrive f av x lik ax pluss b. Men jeg kommer til å holde meg til denne skriveformen her. Den er vanlig å bruke på akkurat førstegradsfunksjoner. Som et første eksempel skal vi se på uttrykket y lik 2x minus 1. Vi skal bli kjent med disse to tallene a og b. I dette tilfellet har de verdiene 2 og minus 1. Og vi skal bli kjent med hvor vi kan finne dem igjen på grafen til funksjonene. Aller først så skal vi gjøre som vi nok har gjort flere ganger før, nemlig lage oss en tabell med x og y-verdier. Velg x-verdiene minus 1, 0 og 2. Hvis x er lik minus 1, så får jeg 2 ganger minus 1, som er minus 2, og minus 1, så får jeg minus 3. Hvis x er lik 0, så får jeg 2 ganger 0, som er 0, og 0 minus 1, det er minus 1. Hvis x er lik 2, så får jeg 2 ganger 2, som er 4, og 4 minus 1, det er 3. Punktene i tabellen vår, det var minus 1 og minus 3, 0 og minus 1, og til slutt 2 og 3. Punktene ligger på en rett linje. Vi tar linealen. Og tegner grafen. Dette er altså y lik 2x minus 1. Et viktig begrep når vi snakker om førstegradsfunksjoner er stigningstall. Definisjonen på stigningstall, det er at det er et tall som forteller hvor mye y øker når x øker med 1. Hvis vi går til tabellen vår, så ser vi at hvis x øker fra minus 1 opp til 0, altså øker med 1, så har y-verdien økt fra minus 3 til minus 1. Den har altså økt med 2. Og sånn vil det være uansett hvor på grafen vi prøver. Jeg kan vise det her på grafen. Hvis jeg tegner inn en økning på 1 i x-retning, så ser vi at vi har da hatt en økning på 2 i y-retning. Dette er stigningstallet. Kaller vi for a. Og vi kan alltid regne ut stigningstallet ved å ta økning av y-verdi delt på økning av x-verdi. Stigningstallet i dette eksempelet er 2. Vi finner igjen tallet 2 i funksjonsuttrykket på denne plassen her. Det er den verdien vi har kalt a i utgangspunktet. For å slippe å skrive økning av y-verdi og økning av x-verdi, så bruker vi den greske bokstaven delta. Vi bruker delta y som, jeg burde sagt endring, det er litt mer presist, endring av y-verdi, og tilsvarende delta x, det er endring av x-verdi. Uttrykket for stigningstallet a, det er altså delta y delt på delta x. Vi vil noen ganger velge oss en tegne inn en trekant, noe sånt som dette. Her er dette endring av x-verdi, delta x, mens denne er delta y. Og stigningstallet får vi hvis vi tar den
lengden og dele på denne delta x. Det andre begrepet vi skal ta med oss i denne omgang, det er det vi kaller et konstant ledd. Vi ser at uttrykket her, y er lik 2x minus 1, her er tallet b lik minus 1. Og tallet b finner vi igjen her, nemlig som skjæringspunktet mellom grafen og y-aksen. Grafen vår skjærer y-aksen i y er lik minus 1. Dette er det samme som konstantleddet b. Konstantleddet er altså lik b, og det vil vi alltid finne som skjæring med y-akse.